Med oss Fawzi Ahmed fra Falcon Girls, lagleder og backbone for jentekricket i Norge. Hva har du å si om denne dagen her i dag? Det er kjempekoselig å se så mange jenter her i dag. Jeg synes det er veldig bra. I fjor så var vi ett jentelag med noen flere som sto her på scenen. I dag er vi mange flere, og inshallah neste år blir det enda flere. Så det er god utvikling blant jentene. Du som er nå styremedlem og har sikkert lagt til planene for neste år. Som du sier at det kommer til å være flere lag neste år. Hvordan har dere tenkt å ta det? Kommer det en større liga? Kommer det flere turneringer? Hvordan blir det? Vi får en større liga neste år. Da regner jeg med at laget ditt blir med også. Så da er vi i hvert fall fem lag. Så vi gleder oss til det, og så skal vi planlegge videre for å se hvordan det blir igjen. Vi har jo mangel på baner selvfølgelig, så vi får håpe at noen hørte på oss i dag. Så får vi se hvordan det går. Tilbake til Falcon Girls. De vant Battle of Cricket. De kom på andreplass i kvinneliga. Kan du bare forklare litt om hvordan året 2013 har vært for Falcon Girls? Det har vært veldig spennende år. Jeg ser utviklingen blant jentene. De har kommet seg mye mer enn det det var i fjor. Da var vi jo veldig nye, og det var ikke så veldig mange. De hadde ikke noe konkurranse, og det konkurranseinstinktet gjør at de vil bare gjøre det bedre og bedre. De har kommet seg veldig, og jeg er veldig stolt av alle sammen. Vi takker for at du kunne dele disse ordene med oss. Takk.